Mitt spørsmål går til helse- og omsorgsministeren. Sykehuset Innlandet HF har foreslått å legge ned Hagen behandlingssenter i Veldre i Hedmark. Dette er et godt tilbud innenfor psykisk helsevern for barn og unge i alderen 6-12 år. Det gis både døgn- og dagtilbud som miljøterapeutisk, psykologisk og familieterapeutisk behandling. Den gjennomsnittlige ventetiden for behandling for barn og unge er i Helse Sør-Øst 59 dager, og 15% opplever at de ikke får behandling innenfor fastsatt frist. Mener statsråden at nedleggelsen av tilbud til psykisk syke barn er forsvarlig? Statsråd Strøm-Eriksen. Behandlingstilbud for barn og unge i psykisk helsevern er et viktig område som regjeringen ønsker å styrke, og i oppdragsdokumentet for 2010 har jeg derfor bedt de regionale helseforetakene om å prioritere tilbudet til barn og unge. Jeg har også stilt krav om at antall konsultasjoner innenfor ambulant virksomhet skal økes med 10%. Dette gjelder både for barn og unge. I denne saken har jeg bedt om en redegjørelse fra Helse Sør-Øst. I redegjørelsen går det frem at det i Helse Innlandet HF har vært en betydelig utbygging av poliklinisk og ambulant kapasitet de siste årene. Antallet barn og unge som får hjelp i det psykiske helsevesen har økt fra 299 i 2003 til 5100 i 2009. Dette tilsvarer en dekningsgrad på om lag 6% av barnebefolkningen i Sykehuset Innlandets opptaksområde, og det nasjonale målet om en dekningsgrad på 5% er dermed mer enn oppnådd i dette området. Helse Innlandet HF holder på å utrede det fremtidige døgntilbudet til barn og unge. Utredningen skjer som ledd i helhetlig utviklingsplan for barn og unge, og omfatter blant annet en vurdering av tilbudet ved Hagen behandlingsenhet. I den forbindelse er det anbefalt at Hagen behandlingsenhet avvikles i sin nåværende form, og at tilbudet integreres i de etablerte tilbudene for barn og unge i Sykehuset Innlandet HF. Det fremgår i redegjørelsen at dette forslaget ikke er ferdig vurdert. Helse Sør-Øst presiserer at det ikke er fattet vedtak om å nedlegge Hagen behandlingsenhet. I tiden fremover vil styret i Sykehuset Innlandet følge utviklingen av behandlingstilbudet innen psykisk helsevern gjennom virksomhetsrapporteringen. De siste årene er situasjonen rundt døgnkapasiteten i psykisk helsevern for barn og unge særlig omtalt i statsbudsjettet. Det er redegjort for at den planlagte opptrappingen av døgnkapasiteten i all hovedsak er uteblitt, og at dette henger sammen med styrkingen av poliklinikkene og utviklingen av ambulante arbeidsformer. Fagfeltet har vært og er i utvikling, og det har vært vanskelig å vurdere hva som faglig sett vil være riktig volum på døgntilbudet i fremtiden. Jeg vil vurdere behovet for å gjennomgå fremtidig struktur på tjenesten til barn og unge, og komme tilbake til Stortinget på egnet måte. Oppfølgingsspørsmål Gundersen. Ja, president, jeg takker for svaret, som jeg oppfatter som grundig, og det inneholder jo det som i og for seg skaper mye frustrasjon ute. Altså man bruker vekselsvis både en faglig og en økonomisk begrunnelse for hvorfor Hagen behandlingssenter skal legges ned. Og det er jo veldig vanskelig å gå i rette med begge deler. Altså faglig er det jo vanskelig å gå inn i en debatt rundt det her, men jeg har sett på både resultater og utviklingen på Hagen, og er ganske imponert over hva de har klart å få til, både i form av økt behandling av unge og nye behandlingsmetoder. Men jeg er veldig godt fornøyd med at statsråden tydeligvis har tenkt å følge dette her nøye, for det, som jeg sier, det er en ganske bred enighet om at man skal styrke dette her. Vi ligger dårlig an. Vi ligger veldig dårlig an i Europa når det gjelder tilbud til psykisk syke barn, og det er ikke akseptabelt. Så ja, jeg vil gjerne se hva slags den reelle begrunnelsen er, og se hvordan det utvikler seg. Statsråd Strøm-Eriksen. Jeg vil gjerne understreke at det er mange steder barn får god behandling, også innenfor psykisk helsevern. Så heldigvis så har vi gode tilbud også, og ventetiden på denne type tilbud går ned. Som jeg sa, så er det ikke tatt endelig stilling til å nedlegge Hagen behandlingsenhet. Det går likevel i retning av en mye mer poliklinisk og ambulant behandling av
de som har utfordringer i forhold til psykisk helse. Det tror jeg er en god og riktig utvikling. Det er viktig at både barn, unge og også voksne får behandling der de er, i sitt lokalmiljø, i sitt hjem, hjemme, på arbeid og så videre. Men som sagt, noen døgnplasser må man også ha. Og når det gjelder Hagen behandlingsenhet, så er det ikke tatt stilling endelig til det. Oppfølgingsspørsmål, Gundersen. Ja, det synes jeg er veldig godt å høre, at det ikke er tatt en endelig beslutning. For det er jo nettopp her jeg også får innspill på hva er egentlig alternativet til Hagen. De har utviklet seg nettopp i den retningen som statsråden er inne på, at man behandler der barn er. Og sånn sett har man økt kapasiteten voldsomt. Og den saken her har skapt stort engasjement hos de som både kjenner senteret og som er berørt. Og også ungdom som har vært under behandling har stått fram og sagt at det er veldig kompetente miljøer man her snakker om. Og de sier at det ikke er alternativer til den behandlingen de får der. Det må jeg egentlig bare ta til etterretning. Og som sagt, det å gå faglig inn i en debatt rundt det her, det er en utfordring. Men jeg føler meg ganske beroliget at statsråden har såpass fokus på det, og at hun også tar med seg at det kanskje ikke er så mye alternativer til akkurat det tilbudet man her har. Statsråd Strøm-Eriksen. Som jeg redegjorde for i svaret mitt, så er det en forholdsvis god dekning i Sykehuset Innlandet på denne type tilbud. Jeg er veldig enig i at dette er et viktig tilbud å ha for barn og unge. Det at vi ivaretar psykisk helse og de som har behov for behandlingsplasser. Derfor så er dette noe som jeg har veldig fokus på. Samtidig så er det også sånn at jeg er også politiker og har ansvar for å tilrettelegge for tilbudene, og følger også faglige råd på hvilke type behandlingsmetoder som er de rette. Men som sagt, her er det ikke tatt noen stilling. Det er viktig at dette tilbudet og at det er et godt tilbud til barn og unge, at de får hjelp så fort som mulig.